Hei alle sammen! Skal vi se, så hyggelig at så mange har lyst til å være med oss i dag. Jeg holder på å følge med litt på hvor mange deltakere. Nå står det 52, så jeg tror vi drøyer bare litt før vi starter. Ja, det er meldt på over 100, er det ikke det? Så det blir utrolig kult. Gleder oss dette første webinaret som vi skal holde. Håper det blir bra. Skikkelig premierestemning hos oss noen mange. Vi ser 56, vi venter litt til. Vi ser også om, skal vi se, Solveig, da kan jeg invitere også henne på scenen. Hei Solveig! Hei, hei! Vi holder på å vente litt på å se om det kommer noen flere deltakere før vi starter. Men nå er vi live, så nå er strømmen på. Si hei til alle her. Hei Sam! Ja. Vi kan jo introdusere oss så lenge da, tenker jeg. Ja. Da har vi kjørt litt tid, da kan du få starte da, Solveig. Ja, Solveig Tusetberg heter jeg. Jeg er avdelingsdirektør for mestring og helseavdelingen i Bydel St. Hanshaugen. Magnus? Yes. Og jeg er Magnus Køber, og jeg er produktsjef i Nyby. Og jeg heter Eline, og er ansvarlig for kommunikasjon i Nyby. Og da, 5607, det er også en del av deltakerne som har spurt om å få se opptaket i etterkant, så vi kommer ikke til å være over 100 her, tror jeg, nå. Tenker at vi gir et lite minutt til, og så starter vi. Så dere som er på slipper å vente. Ja, ja da. Og så er det... Nei, vet du, ser vi chatten her i gang, dette er ikke... Ja, ja, så bra. Ja. Det er litt rart for oss å ikke se dere, ikke sant? Vi liker jo å se publikummet vårt, så... Men vi får bare gjøre det beste ut av det. En annen ting også er jo at vi burde egentlig sittet foran peisen, ikke sant? I sånn fireside chat, men på grunn av korona og alt det der, så ble det litt vanskelig å få til denne gangen. Vi kan jo se senere da. Ja, ja, det er helt sant. Jeg lurer på om vi bare starter, ja. Ja, jeg skal gjøre det. Se, folk kommer på her. Det er veldig bra. Ja. Da tenker jeg å bare si hallo alle sammen, og så hyggelig at dere har lyst til å delta her sammen med oss i dag. I dette webinaret så skal vi gå i dybden på hvordan Bydel St. Hanshaugen og andre samarbeidspartnere lykkes med implementering av Nyby. Fordi like viktig som den digitale plattformen Nyby, er selve metodikken for hvordan å komme i gang med effektivt og inspirerende ressurssamarbeid. Og vi har delt opp dagens agenda i tre deler. Vi kommer til å starte med Magnus, som sitter her sammen med meg, som skal presentere beste praksis for implementering av ressurssamarbeid. Og så kommer vi til å gå over til en samtale mellom Solveig og meg, hvor hun skal dele deres refleksjoner og læringer fra sin endringsreise i bydelen. Og så kommer vi til å avslutte webinaret med en spørsmålsrunde. Og i den forbindelse så har jeg en liten kommentar til det, at dere ser i fanen til høyre her, så er det en som heter spørsmål. Og der er det bare å stille alt dere måtte stille spørsmål om alt dere måtte lure på. Den er gjort privat, så ingen får se hverandre spørsmål. Så i tilfelle det virker litt stille, så er det grunnen. Mens chatten, der kan dere selvfølgelig snakke sammen. Og vi kommer til å samle noen av spørsmålene til slutt. Og det vi ikke rekker å gå gjennom, de kommer vi til å ta på mail i etterhånd. Så da er det egentlig bare å fyre løs med alt dere måtte lure på. Og Solveig også selvfølgelig, hun kommer til å være tilgjengelig for spørsmål til slutt. Da kommer det noen, Eline, bare sånn, jeg ser hvis det er mange sånne spørsmål i chatten og folk begynner å snakke sammen, så er det jo greit å minne om at vi også har et gruppelederforum, hvor da, ja, okay, hvor kvinner kan bli med, og da kan man utveksle erfaringer i etterkant også. Så det er veldig godt poeng, Magnus. Mm. Og jeg tenker at da er det jo det gruppelederforumet, det kan vi selvfølgelig også dele i etterkant, hvis dere ikke har tilgang til det. Bare ta kontakt med en nybygd kontaktperson, eller via mailen og kontaktinformasjonen dere får i mailen til slutt. Og da tenker jeg at det egentlig bare er å gå over til Magnus, som mange av dere allerede kjenner og ikke minst ser nå, som skal presentere det som etter vår erfaring er beste praksis for implementering av ressurssamarbeid. Denne metodikken er inspirert av KS gevinstrealiseringsplan og erfaringer fra våre første 50 partnere. Så vær så god, Magnus.
Tusen takk, Line. Jeg håper at folk ser skjermen nå. Jeg prøvde å dele den. Ser du den, eller? Ja. Yes. Ja. Først er det utrolig hyggelig da, at det liksom over 100 stykker som har meldt seg og har lyst til å høre mer om hvordan man kan komme i gang med ressurssamarbeid. Og jeg skjønner jo godt hvorfor man ønsker det, for det handler jo om å ta i bruk alle ressurser som er i en kommune, sørge for at de blir tilgjengeliggjort inn mot udekkede behov. Og det er ikke alltid så lett, og det ligger jo selve ordet samarbeid også, at da må man se opp fra det daglige arbeidet man har, ikke sant? Det er stress nok der, det er korona, det er alt som skjer. Og så trenger man liksom at si, ja, men kanskje noen andre kunne hjulpet litt her, eller kanskje jeg kunne hjulpet noen andre, så er det plutselig mange andre man må forholde seg til. Og det i seg selv er ikke enkelt. Nå er det jo sånn at vi har jo laget denne Nyby-plattformen, som faktisk gjør det mye enklere, og jeg vil si veldig enkelt, å gjøre et sånt samarbeid. Men da kommer jeg over på den andre problemstillingen, da, som er at da må man lære seg et system, ikke sant? Så pleier jeg å si da, når jeg kommer ut til kommunen, jeg sa, rekke opp hånda alle som elsker å lære seg nye apper, eller liksom systemer, og så er det stort sett bare jeg som sånn halvveis rekker på meg selv, fordi at ingen synes jo det er gøy. Så da har vi på den ene side at ressurssamarbeid gir oss så mye mening. Man får liksom vinn-vinn på begge sider, etablert og få i gang alle ressursene, og mange flere behov blir dekket. Samtidig så er det jo en bøyg man skal over. Du skal liksom komme i gang med et samarbeid, og du skal lære et system. Så det er to stressfaktorer som gjør at mange da ikke får gjort det de egentlig kunne ha fått til en kommune. Heldigvis da, så har jo vi nå holdt på noen år, og vi har nå 50 kommuner som kunder i Norge og Sverige. Og i løpet av de årene da, så har vi lært veldig mye. Jeg sender en takk ut til alle dere som er kunder i året, om hvordan man bør gjøre det på best mulig måte, hvordan man håndterer endringsledelse og så videre. Og så har vi funnet hva vi bør gjøre, og hva vi ikke bør gjøre. Og alt det da, tilbakemeldingen fra dere, har vi brukt til på den ene siden, å forbedre plattformen vår, sånn at den har blitt mye enklere og bedre. Og det andre er at vi har tatt erfaringene og pakket det ned i det vi kaller for en 100-dagers plan. Og målet med den da, er at når vi går inn i kommunene, som er en ny kunde, så sier vi at det, i løpet av 100 dager skal dere ha gått fra 0 til 100, å være i drift i den avdelingen som dere starter opp i. Så da blir det spennende å se hvordan er det vi får til dette. Ok, pedagogisk sett nå så har vi da delt det opp i tre. Første er liksom å kartlegge hvor ønsker dere å starte hen. For man kan jo ikke gjøre alt på en gang, man må finne liksom det beste stedet å starte. Og så gjelder det å prøve dette i 100 dager med tett oppfølging og se på erfaringen derfra. Og så til slutt så er det, hva har vi lært, og hvordan kan vi skalere dette videre til andre områder? Ok, la oss starte med kartleggingen. Så det første en kunde kommer til oss er at de har et eller annet behov, ikke sant? Man har noen bruksområder. Man tenker seg at her kunne vært det veldig nyttig å samarbeide om ressurser med andre i kommunen og andre organisasjoner. Og da gjelder det å se hvordan er disse områdene, hvordan rangerer de i forhold til 6 suksesskriterier som vi har funnet ut er kritiske for å få til dette på en god måte. Og så til slutt, så velger vi ut det beste området å starte med, og så fyller vi ut en liten samarbeidsavtale som egentlig bare er lite A4-ark, som bare konkretiserer dette samarbeidet. Det er mye bedre for alle parter å ha noe konkret å forholde seg til. Ja, så kriterium nummer 1. Start der hvor behovet er stort. Start med en klart definert behovsgruppe som vet at vi kunne trenge noe sånt. Vi kunne trenge følgevenner, vi kunne trenge sosiale kontakter og så videre. Og som ofte så er det jo helse dette her starter i. Og da er det gjerne hjemmetjeneste, kanskje sykehjem, omsorgsboliger som har behov. Så identifiser først hvilken avdeling er det dere ønsker å starte med. Og så er det andre man må tenke på, er at hva er det konkrete behovet dere ønsker å samarbeide om? For det er veldig ofte så tenker man at ja, det er viktig å engasjere og jobbe med frivilligheten. Og så blir man ikke mer konkret på det, og så blir det liksom fra gang til gang man finner ut av hva det er. Vi prøver å strømme inn i formen det her, sånn at vi sier fra, ok, hva slags type oppdrag da, er det som dere trenger hjelp til? Jo, det kan være... For eksempel her ser du en bruker skal til legen på fredag, trenger noen som følger. Da har man en avlastning, ikke sant, som gjør at
noen andre kan følge. Det kan være hyggelig med en frivillig eller en annen ressurs som kommer og følger deg. Eller det kan være her en, noen ærner, står det her. Eller det kan være praktisk hjelp, sosial, ut på tur for eksempel. Så finne ut hva slags type oppgaver. Når man konkret på det, så det mye lettere for da den andre parten på ressurssiden å vite hva man skal gjøre. Så kommer den andre siden av samarbeidet, da, som liksom ressursgruppene. Og veldig mange av dere kommuner har jo allerede et godt samarbeid med en frivillig sentral eller en ideell organisasjon som dere samarbeider med. Og da kan man nybegynner komme inn og virkelig gjøre dette til superfart på samarbeidet, og gjøre at dere kan gjøre mye mer. Men i tillegg så er det jo andre institusjoner som kanskje har tilknyttet frivillige som på den, for eksempel et aktivitetsseniorsenter eller noe sånt ting. Med Nyby så kan man veldig enkelt koble på flere og flere grupper uten at det skaper noe mer arbeid i forhold til koordinering. Så derfor er det viktig at dere ser også rundt i kommunen hvilke andre steder er det frivillige ressurser. For eksempel personer som på aktiviseringsinitiativ som dagsenter eller omsorgsboliger og sånn. Det har vi sett i flere kommuner. At, ja, for eksempel Salzburg og Melhus og sånn, der hjelper jo disse til i hagene til andre og plukker epler eller måker snø og så videre. Så da får de sånn virkelig vinn-vinn på begge sider. Og så kan man se nedover her, mange andre steder man kan plukke ressurser, og det trenger ikke være mer enn en eller to kanskje i hver avdeling. Hvis du har 10 avdelinger som legger inn, så har du plutselig 20 stykker som kan ta og utføre oppdrag. Så vær kreative her og finne ut hvilke ressursgrupper er det dere kan ta med. Så da har vi funnet behovsgrupper, vi har funnet hva vi vil samarbeide om, og vi har funnet ressursgruppene som skal være med. Og da gjelder det å finne ut hvem av disse kan være flere ressursgrupper, flere behovsgrupper. Da er det viktig å velge de som har engasjerte ledere, som da har muligheten til å bli med på dette nå. For det handler jo også om å kunne sette av tid i hverdagen og være engasjert i det. Da er det sånn, begynn med de som har mest engasjement, og så kan man heller de andre komme på etter hvert. Det er også viktig å forankre høyt opp i linja. Det er viktig at dette er en del av arbeidet, og som ofte så er det kommunaldirektør eller virksomhetsleder som sier at dette ønsker å gjøre, for vi har så mye behov for disse ressursene, så vi ønsker å gjennomføre dette. Så ikke tenk at dette skal være noe som man bare gjør i en liten avdeling et sted, og så ser vi hva som skjer. Dette må tvert imot sies at dette skal være en del av vanlige arbeidsprosessene, og man må være engasjert nok til at man kan sette inn litt tid til å være med på disse møtene som jeg kommer til å komme tilbake til. Og så er det viktig også at man formidler da nedover i organisasjonen at dette er et nytt superverktøy dere har fått. De ansatte kan nå trykke på en knapp, skrive en melding, og så går den til en trygg ressurs som kan være med å bidra. Så det er rett og slett en viktig del av arbeidet å se behovene og kunne melde inn det, og samme på andre siden. Så engasjert ledere, veldig viktig. Og så er det også viktig at man ser at dette er et likeverd, det er en balanse i de som ber om noe og de som er ressurser, sånn at det er begge sider ser at det er nytte og initiativer i forbindelse med samarbeidet, sånn at det ikke blir skjevet her. Det er bare viktig å passe på. Og så til slutt så er det jo rett og slett at det er jo ikke vits å starte med en plattform hvis det skjer noe en gang i måneden. Vi har sett at ja, det bør være kanskje 3-5 oppdrag i uken i hvert fall, på en sånn type oppdragstype. Og velg i hvert fall der hvor det skjer ting, ikke velg liksom et sted hvor det lite, for da er det på en måte ikke så mye stress. Tvert imot, gjør der hvor det mye, for da vil vi få læring som skal til. Det er viktig også med frekvens, sånn at de ansatte ikke glemmer det. Ikke sant? De gjør det en gang, og så går det en måte til neste gang. Da har man glemt at man har muligheten. Så pass på at det er en jevn frekvens, ha heller færre ansatte som er med i starten å legge inn, og så kan man heller spre det etter hvert som det blir flere behov. Og så kommer den siste tingen da, og det er at Nyby er jo veldig enkel å bruke i forhold til avlastning og få hjelp, sånn type følgeoppdrag og så videre som avlaster de ansatte. Men det er også veldig viktig å tenke den forebyggende effekten som er her. For eksempel ser vi noen steder at hvis noen har vært på en hofteoperasjon og trenger å kunne gå, ikke sant? Og så har hverdagsmestringsteamet vært inne og hjulpet det, men man vet at det også etter hvert så hadde vært fint om man kunne få seg noen ekstra turer. Da er det veldig forebyggende å bare kunne melde inn en trygg ressurs som kommer og går en tur da med Gerda, ikke sant?
eller at man ser at noen ensomme og kunne trenge noen som tar en liten prat, kanskje melde inn det praktisk hjelpbehov og så videre. Så tenk forebyggende. Og da handler det om at de ansatte også må komme ut og se at okay, her det bord jeg kan legge inn. Det ikke min jobb her og nå, men jeg ser at det en mulighet nå, og vi har en ressurs. La oss koble det. Så det egentlig de 6 suksesskriteriene som jeg har funnet av. Det liksom, velg da gruppen tydelig, hvem starter med. Velg behovet dere ønsker å starte med. Typisk følgetjeneste og sånne sosiale oppdrag. Velg hvem som skal være med og samarbeide. Sørg for at det de som med engasjerte og har lyst til å yte litt ekstra i starten, for det, man må jo komme inn i det. Sørg for at det en balanse i samarbeidet, og sørg for at det nok volum der hvor det starter opp. Da kommer vi til denne her, lille skjema her, som samarbeidsavtalen, som vi kaller det. Det veldig enkelt, egentlig. Navn på tjeneste, følge oppdrag, beskrivelse, følge eldre til lege, tjenesteeier. Det den lederen som dette forankres hos. Det den som ønsker at dette skal skje. Typisk det en virksomhetsleder eller noe sånt nå. Og så sier bare hvem skal melde inn behovene. Jo, det kanskje leder for en hjemmetjenestezone. Og så det en, kanskje leder for en ny frivillsentral. Og da har vi oss oppsettet, ikke sant? Da har vi en som har ansvar for å melde inn. Den gjør det jo ikke selv, men du kan få noen de ansatte eller noen koordinatorer til å legge inn oppdragene, men det som ansvarlig for at dette samarbeidet skal skje. Det blir på en måte som et ledergruppe da, rundt samarbeidet. Og så har vi nederst her har vi litt om antall oppdrag per uke. Det handler bare om å ha litt forutsigbarhet, sånn at ikke det, de frivillige kanskje har kapasitet til 5 i uka, så kommer det 50 fra tjenesten eller virksomheten. Så bare har man en viss formening, så kan man balansere dette. Det kan man også ta tak i underveis da. Yes, så det var den første. Kartlegg ordentlig og sørg for at dette blir satt opp fra starten av. Da har man et veldig godt utgangspunkt. Og så kommer jo det som den morsomme fasen. Det jo liksom når vi setter i gang her da, og tester ut live. Og da har vi da noen ting som skjer her. Første et oppstartsmøte. Så det opplæringsmøter. Og så har vi erfaringsmøter. På oppstartsmøtet så samler man da alle de som skal være med i samarbeidet. Så her blir jo på en måte tjenesteeier som du nevnte, det blir behovsgruppeleder, det blir ressursgruppe. Og så må dere ha en prosjektleder, trenger ikke være fulltid, men det må være noen som sørger for å kalle inn til møter og følge opp internt i kommunen. Og så blir jeg eller en av kollegene mine med og støtter dere i starten. Og så går vi gjennom samarbeidsavtalen. Og så blir vi enige om at hva det konkret du skal samarbeide om? Hvilke oppdrag kan vi legge inn som følgetjeneste? Hvilke kan vi ikke legge inn? Dette også veldig viktig, ikke sant? For da får man en balanse mellom hva forventningen på ressurssiden og hva det på behovssiden. Typisk eksempel kanskje at hvis man legger inn et følgeoppdrag, så det viktig å vite dette en dement person eller ikke? Fordi at antageligvis skal man ha egne ressurser som kan håndtere det. Og de som følger en som er dement. Så dermed lager man antagelig sin egen gruppe for det. Passer på at ikke sånne oppdrag legges inn i denne måte, vanlige følgekanalen, slik at det ikke blir en overraskelse for de frivillige som kommer og skal hente. Så typisk sånne ting blir man helt enig om, sånn at man igjen slipper å håndtere det fra gang til gang. Og så kommer det som kjempemorsomt. Da har vi et rollespill, så laster alle ned appen Nyby, og så logger seg inn. Og så kommer jo da de som på behovssiden, de legger inn et behov. Og da jo typisk behov som legges inn der, kan noen kjøpe noen flasker på polet liksom, og sånne ting. Og så kommer de på ressurssiden og ja, hvor mange skal det ha og sånn. Men det viktige her jo da, blir vi kjent med hvordan fungerer verktøyet. Og det morsomme at som regel så det sånn, oi, var det så enkelt? Ja, det jo bare å trykke pluss og skrive litt, og så kommer det et svar, og så lager vi en avtale, og da var det registrert, og alt i boks. Men viktig at alle da forstår hvordan dette her fungerer i praksis. Og så setter vi noen datoer for opplæringsmøter. Dette møtet her trenger ikke ta mer enn en time eller annen, men det viktig at vi gjør det sånn at alle sånn på samme sted da.
Så det opplæringsmøter, og da henter vi inn, så da møter vi opp, kan videomøte med hver avdelingsleder eller hver leder i samarbeidet, og forteller dem hvordan de legger inn sine ansatte, man legger inn forskjellige gruppene, og så lærer opp noen nøkkelpersoner også, som i neste omgang kan være med og hjelpe andre videre. Da. Så poenget med disse her at alle som med i samarbeidet, skal føle seg fullstendig trygge på hvordan bruker vi Nyby, og hvordan fungerer dette, så at ikke det en terskel i form av å bruke dette. Og det også viktig, for eksempel på ressurssiden, så det jo viktig at man legger inn de riktige ressursene i de riktige gruppene. For ofte kan det jo hende at de som skal inn i følgetjenesten, det mer spesialiserte folk kanskje, enn de som skal inn i praktisk hjelp, for du trenger å håndtere sosiale omgang og være flink med mennesker og trygg og sånne ting kanskje her, mens du mer sånn handy person her. Så det også viktig at vi lærer opp dere å kvalifisere de riktige menneskene i de riktige gruppene. Så da, etter dette, så har da alle lederne vet hvordan det funker, alle de som skal legge inn vet hvordan det fungerer. Da sier vi på mandag, da vi live. Da det ikke mer testing. Da skal behovsgruppene starte den uken med å legge inn sitt første oppdrag, og ressursgruppene skal starte med å svare ut dette. Og så blir det spennende å se hvordan dette går. Derfor, fordi at man kan ikke bare starte og se, liksom, og se hva som skjer, det viktig å følge det tett opp underveis også, for å kunne justere underveis, så har vi disse som vi kaller for erfaringsmøter hver 14. dag. Alle samme deltakere med på det, og vi presenterer hva som har skjedd siste uka, og så tar vi og finner ut av forslag til løsninger. Trenger dere mer opplæring, trenger man flere ressurser, hvorfor blir opplæringen tatt, og så videre, sånn at vi løser alle floker og jevner ut alle fartsjumper, sånn at vi til slutt etter 100 dager har full kontroll og har liksom løst disse tingene som gjør at vi kan være i vanlig operativ drift på dette. Så, kjempegøy. Da har vi jo liksom kommet helt fra liksom startet opp til å ha masse erfaringer og er live. Og da det jo viktig å hva kan vi lære av dette. Da kan vi skalere og få det videre til andre deler av kommunen. Og da har vi først dette vi kaller for et 100-dagersmøte, og så etterpå så gjelder det da å lage et veikart for drift og skalering videre. Og da tenker vi et 2-3-årsperspektiv. Det er klart, man må jo ta tiden til hjelp, det skal ut i store deler av kommunen. Men hvis man har det perspektivet, skal man også bygge det opp grundig og ordentlig, sånn at man til slutt sitter da med hele kommunen koblet opp. Så først, 100-dagers erfaringsmøte. De vanlige menneskene med på dette og går gjennom og evaluerer hvordan gikk dette i forhold til det vi hadde forutsett eller forutsagt. Og da kan det også være greit at andre virksomhetsledere kommer med og får delta i erfaringen, kanskje andre kommunalledere som kan se om dette kan være noe for teamområder. Og så anbefaler vi også å ha med en kommunikasjonsansvarlig som kan lage kommunikasjon ut dette for videre spredning kanskje i media, på Facebook-sider og til innbyggerne i kommunen også. Og da er det sånn at planen, det vi foreslår da, er at man forankrer Nyby i velferdsteknologi, digitalisering, IKT i avdelingen, i hvert fall en avdeling som kommuneovergripende, sånn at man da etter en suksess her nede kan løfte dette opp og få det spredt til hele kommunen. Og da det viktig at det noen som har mandat og oversikt til å se på møter rundt omkring og få dette kommunisert videre. Og ofte så vil man gjerne ha med innbyggere også. Mange kommuner har nå innbyggere kan muligheten til selv å gå inn og bestille ting, avhengig av hva dere ønsker. Så dette en veldig fin måte og mulighet til virkelig å ta i bruk alle ressurser og dekke mange flere behov i kommunene. Og vi også har et verktøy for å hjelpe dere med det. Vi har noe vi kaller for Tjenestetorg, som en webside. Her ser du fra Sankthanshaugen, hvor vi da løfter opp de samarbeidene som skjer, og som tidligere kanskje har vært litt sånn lukket ned i forskjellige avdelingene, så løfter vi det opp og viser de, som dere selv velger da, at se her, i Sankthanshaugen så foregår nå følgetjeneste, praktisk hjelp, og man kan også tilby tur og aktivitet. Hva skal til for å bli med på dette?
så klikker man på den, klikker man på den, og så ser man, ja, her samarbeider jo hjemmetjenesten med Bislett og Lovisenberg og hverdagsmestring, til og med høyskolen Kristiania med her. Og de samarbeider om følge til lege og så videre. Og så står litt om kravene for å være med. Hvis da en ny avdeling ser at, ja, men mine, de jeg har ansvar for, eller brukere, de kunne vært med her, eller hatt behov for dette, så kan de bare kontakte her sånn, så kommer de til den som har ansvar for denne, dette samarbeidet, og så kan de bli med de også. Så sånn er det vi kan se hvordan Nyby rett og slett kan være den plattformen som gjør at det kan få ut alle ressursene i kommunen og koble til de behovene som ikke er riktig i dag. Yes, det var 20 minutter akkurat. Da er dette, jeg kan lese mer om dette på denne websiden her. Dere kan også alltid selvfølgelig kontakte meg, og vi kommer til å sende dette også til dere på link etterkant. Så da har jeg lyst til å høre mer om hvordan dette har vært i praksis fra en som faktisk har gjort dette. Så da setter jeg ordet tilbake til Eline og Solveig, og så takker jeg for meg. Tusen hjertelig takk, Magnus. Veldig fin presentasjon. Takk for det. Jeg håper at mange sitter igjen med det samme inntrykket som meg. Og da er det jo, som Magnus sa, det er naturlig å gå videre til felten og hvordan dette her faktisk fungerer i praksis. Og da er det jo helt perfekt å snakke med en leder som virkelig har sørget for å forankre Nyby og ressurssamarbeid i, eller som en del av sin organisasjon. Velkommen, Solveig! Jo, takk! Solveig er da, som dere hørte innledningsvis, direktør for helse og mestring i bydel Sankthanshaugen i Oslo kommune. Og det som er litt gøy, Solveig, det er jo at dere var jo faktisk de første samarbeidspartnerne våre som tok i bruk 100-dagersplanen, og har jo vært veldig viktige sparingspartnere for oss underveis. Og fordi at den 100-dagersplanen dere startet med, ikke var så gjennomarbeidet som det den er nå, har jo dere også, deres innspill vært helt avgjørende for hvordan implementeringsløpet som Magnus nettopp presenterte ser ut i dag. Og dere startet jo med å koble helse med frivillige fra Kirkens Bymisjon, sånn at de ansatte der kunne legge ut behov om for eksempel følgetjeneste og praktisk hjelp på vegne av sine brukere, direkte fra tjenestetelefonene eller LMP-ene sine, direkte til de frivillige, som er kvalifisert av Kirkens Bymisjon. Men så var det sånn at det var ikke alle behovene frivilligsentralen kunne ta. Og da synes jeg det er kjempeinteressant å høre mer om at dere har koblet på andre typer ressursgrupper også, eksempelvis flyktningstjenestens introprogram og studenter i praksis fra Høgskolen Kristiania. Og ja, som jeg sa, det her er jo kjempespennende, og jeg og nok flere med meg er veldig nysgjerrig på hva er dine refleksjoner rundt denne reisen, Solveig? Nybyreisen, den begynte i 2018 på høsten da, hørte vi om Nyby. Og vi har jo satsa mye på frivillighet og ønske å satse videre på det og tenke at det er en del av kommune 3040, hvor vi nå er. Det er en del av fremtidens kommunehelsetjeneste, det å bruke nettverk rundt som et supplement til det vi gir ellers. Og da hørte om Nyby, så satte vi i gang rett og slett prosess med å anskaffe oss den appen, det ble jo en app, fordi at det kunne hjelpe oss i å koordinere frivilligheten. Det var formålet. Så derifra så har jo vi fått mye mer struktur på frivilligjobbingen vår, og hatt det mye høyere opp i ledergruppe og ute i tjenestene. Veldig, veldig spennende. Hvilke tanker var det du kanskje hadde gjort opp i forkant av denne implementeringen, da? Og hvordan gikk den kanskje opp mot hva du hadde sett for deg på forhånd? Ja, det er jo en app, og det er jo et nytt system. Så det å implementere det tar jo litt tid. Det er ikke gjort over natta det, så... Her fikk vi faktisk veldig god hjelp av 100-dagersplanen. Vi var jo første som testet det ut, og den ga oss en god struktur og god systematikk for å kunne følge opp måten vi ønsker å jobbe på og få det ut i tjenestene. Det å definere behovet, ikke sant, og få det her ute i... Det var jo hjemmetjenestene vi startet med først.
få ansatte der til å tenke frivillighet og til å melde inn frivillighet og håndtere det her verktøyet og få det under huden. Men implementering tar lang tid. Vi fikk god drahjelp av Nyby, og det har vi viderefører jo det nå med og vi den evalueringen viste jo at vi hadde jo masse forespørsler på de 100 dagene som jeg tror kanskje vi hadde brukt litt lengre tid på hvis ikke vi hadde fått den hjelpen. Vi hadde jo kommet i mål, men det var så god struktur. Det var det. Ja, det jo endringsledelse, ikke sant? Det jo ja, mye, det en ny måte å jobbe på, så på sett og vis. Ja, implementering tidkrevende. Det ikke bare å sette ut en app og stå og folk koblet på. Det sånn det ikke. Forhåpentligvis blir gevinsten større, eller desto større, når man litt mer oppe på. Men rollesammensetning, Magnus var litt inne på det i sin presentasjon også, fordi i dag så jobber jo vi tett med deres ansvarlig for velferdsteknologi, Thomas. Og hvordan, da lurer jeg litt på hvordan det du har gått fram for å sette prosjektgruppa deres? Prosjektgruppa veldig bredt sammensatt. Det de samarbeidsaktørene vi har, de med. Særlig Kirkens Bymisjon og Frivilligsentralen, de har vært godt involvert fra før vi startet med Nyby. Fordi vi gikk sammen med de og avtalte at vi skulle begynne med det. Og så i bydelen så det fra alle tjenestestedene, det de som har interesse. Det lederforankret, det veldig viktig. Og det nøkkelroller. Thomas har jo hatt en implementeringsrolle over mange år i forhold til velferdsteknologi og kjenner til utfordringene med nye devices som skal under huden på folk og hvor det trykker. Da. Så han har vært veldig verdifull. Og det som også viktig jo at man har dedikerte folk som synes det virker gøy og at man får avsatt tid også til det arbeidet. Jeg er helt enig. Hvordan løser du på i forhold til det med tid og liksom få dedikert rett og slett tid til det her? Hvordan fikk du overbevist resten av organisasjonen om at det her var det å gå for? Nyby har vi forankret i budsjettet. Vi har forankret det i lederteam. Selvfølgelig da. Og vi beskriver det også i årsberetningen som en del, det knyttet opp mot frivilligheten vår da. Det et verktøy for at vi skal kunne fremme frivillighet. Ellers så det jo, forankring vil jo skje hele tiden. Det skjer jo også gjennom de gode historiene og erfaringene vi får gjennom bruk av frivillighet. Og det fører til at flere avdelinger koblet seg på og har lyst til å prøve. Vi testet ut en liten greie nå i koronatiden, skal jeg si, når alt ble stengt. Da var det jo veldig mange fra skolefritidsordning som satt hjem og ikke hadde noe å gjøre, fordi de har ikke hjemmekontor heller. Og da koblet vi de på Nyby-appen, og så sendte hjemmetjenesten ut oppdrag da, som de ville ha løst veldig raskt, som ikke de kunne løse, fordi vi hadde jo ressursallokering. Og for eksempel hente noe på hjelpemiddelsentralen, handle for noen, og da plukket de oppdrag. Og sånn sett fikk de også en god erfaring. Og sånn, ja, det å teste ut det, del erfaringen, en god forankringsmetode. Ja, for det jo interessant, og det som morsomt å se, dere bruker det til frivillighet, og vi ser jo mange som bruker det til så mye forskjellig, så det var noen skikkelig skaleringspotensial der, men det leder meg egentlig over litt sånn på tida fly litt her, men både sånn suksesskriterier for å lykkes, det jo interessant å høre litt om, Solveig. Så vi skal highlighte topp tre. Forankring, kjempeviktig. Leder, følge opp. Og delaktig i det og har ressurspersoner som holder i det og setter av tid. Ikke sant? Og tenk tid. Det ikke gjort på en dag. Vi har brukt 8 år på velferdsteknologi og det må brukes hele tiden.
Ja, ikke sant? Og det det jeg nå avbrøt, det var ikke meningen, men det jo litt på det jeg også ville over på kjapt her, og det at Sankthanshaugen har jo erfaring med å ha innført mye velferdsteknologi, og da det interessant å både det med suksesskriterier, som du sier, som gjentagende, nesten uavhengig av prosjekt, og også det med tidshorisont. Hvor lang tid tenker du at dere sitter på å beregne ferdig, for eksempel for Nyby eller andre lignende prosjekter? Nyby jo potensialet for, og kan brukes på veldig mange måter. Det å implementering og det vil ta, lang tid. Som sagt, vi har brukt 8 år på velferdsteknologi, og det har jo skjedd masse utvikling inne der, fordi, og vi bruker teknologien på en ny måte, men at vi må ha volum, det viktig. Og jeg tenker det 1 år til, 2 år til. Jeg tror vi vil holde på med det og ha det høyt oppe i lang tid fremover. Som vi gjør fortsatt med velferdsteknologi. Enda vi har masse ute, så har vi det høyt oppe, og vi reforankrer, og vi driver og jobber med det kontinuerlig. Løpende læring. Ja, det viktig det. Å evaluere hva går galt, hva kan gå bedre, hva gikk bra, hva gevinsten. Siste når vi running out of time, but så fortsatte jeg på engelsk her, det var ikke meningen. men hvilke ambisjoner har dere i bydelen fremover? Det finnes masse muligheter med Nyby. Det jo et koordineringsverktøy som kobler folk sammen. Nå har vi valgt å bruke det på frivillighet knyttet mot oppgaver som hjemmetjenesten ser behov for. Så kvalifiseringsprogrammet ønsker jo å ta det i bruk i forhold til flyktninger og arbeidstrening. Det masse muligheter, tenker jeg, i forhold til bruk av det verktøyet her. Ja, jeg gleder meg i hvert fall til å følge med. Det blir kjempespennende. Og tusen takk, Solveig. Helt klart mange viktige både inspirasjons- og læringspunkter for både oss og veldig mange andre. Tenker du bare skal få lov til å bli i tilfelle det noen spørsmål til deg, fordi nå skal vi videre, og så vi rekker å gå gjennom noen av de spørsmålene som har kommet inn, så skal jeg ta opp de, og husk å stille spørsmål i fanen til høyre, og så tar vi de vi rekker, og det som eventuelt ikke, det vi ikke rekker, det kommer vi tilbake til dere på e-post. Og der Magnus også, ja, så fint! Ja, klar hvis det skal være noe. Så fint. Da tror jeg egentlig at jeg bare begynner med spørsmålene her. Ja. Det aller første som har kommet igjen her, det hva om ingen legger inn behov? Magnus, har du noe du kan dele med oss på den? Ja, altså, det jo veldig interessant. Da. Jeg tror også Solveig Thomas i Joseres nevnte sånn trekspilleffekten, ikke sant? Altså, at hva hvis først noen legger inn behov, og så svarer ingen det? Da blir jo de som legger inn behov, hvis tenker, ja, jeg må ha svar, og da legger ikke de ut. Og på andre siden, hvis noen forventer at de skal få eller ikke tar oppdrag, da ja, så det samme. Så hvis ingen legger inn behov, så det derfor vi har disse erfaringsmøtene da, hver 14. dag, som kan finne ut av hva kan grunnen være til det. Det at det ikke funker på LNP-en? Det at de ikke har fått noe opplæring? Det at appen ikke funker? Håper ikke det skjer så ofte. Så da tar vi tak i dette der og da, og det nettopp derfor det så viktig å ha disse jevnlige møtene. Også i tillegg så lager vi faktisk en gruppechat mellom alle lederne i samarbeidet, sånn at det veldig lett å legge en sånn, oi, nå har jeg litt sånne spørsmål, som man også kan faktisk kommunisere underveis da. Men det liksom det riktige. Vi tar tak i det, finner ut av det, og så løser vi det, og så kommer vi oss videre. Tusen takk. Og neste spørsmål, det litt i samme gata da, men hva om ingen svarer på forespørsler? Ja, det også sånn typisk da. Det kan jo være nettopp det som jeg snakket om, balansen her, ikke sant? Hvis det plutselig kommer mange forespørsler, og så det ikke så mange ressurser, da må man finne ut av hva kan være grunnen til det. Kan det være at vi trenger flere inn, ikke sant? Vi har jo en veldig lett måte å rekruttere nye frivillige på, men de må jo kvalifiseres inn. Eller så kanskje man skal koble på nye avdelinger som vi har gjort nå, for eksempel hvor i Sankthanshaugen koblet på Christiania Høgskole, ikke sant? Med ergoterapi-studenter og så videre. Så det jo gull nettopp å se, ok, vi trenger flere ressurser, da, hvem kan vi koble på da? Så igjen, hele tiden passe på at det en balanse her, og se mulighetene. Hva om vi trenger hjelp utover 100 dager?
Vi alltid der, vi vet du, så det slutter ikke der. Det liksom bare for å ha en 100-dagers intens læringsperiode, men så jo vi med hele veien, så det bare å kontakte oss. Mm. Og så lurer jeg på her, blir presentasjonen til Magnus tilgjengelig etter webinaret? Og ja, det blir det. Vi kommer til å sende en mail like etter vi runder av her, som inneholder både presentasjonen og opptaket, som dere veldig gjerne kan dele med de som burde få med seg det her. Og et evalueringsskjema som veldig kort og greit, og som vi veldig gjerne vil ha tilbakemelding på. Og så har det kommet inn et spørsmål til her. Hva med balanse, frivillighet og kommunens lovpålagte oppgaver? Er det noen utfordringer knyttet til det? Det kanskje mest til deg, Solveig. Ja, det har vi diskutert mye, og det jo noen grensesnitt her som vi må være klar over. Så noe lovpålagt, det må vi utføre, men det finnes også oppgaver frivillige kan, og det en diskusjon man nødt til å ha. Man kan ikke delegere kommunens oppgaver til frivillige, men det et supplement. Jeg skatter ikke, men det et tillegg til. Tusen takk, Solveig. Da tror jeg egentlig at vi... Ja, jeg tenker det siste her, det ser jeg at tiden løper litt fra meg, så jeg tror vi tar det siste på mer, men alle som har stilt spørsmål skal selvfølgelig få svar, og hvis vi ser at dette et spørsmål som også hensiktsmessig på flere å få kjennskap til, så skal vi selvfølgelig også dele dem med alle som har vært med her i dag. Og da tenker jeg at 2 minutter igjen skal ikke ta mer av tiden deres enn det vi har lovt, eller det vi har holdt av. Så da tenker jeg at jeg vil runde av og håper at flere av dere sitter igjen med ny inspirasjon og kunnskap og klare til å give løs på spennende implementering av ressurssamarbeid I deres kommune eller organisasjon. Vi selvfølgelig tilgjengelige, som Magnus også har påpekt. Vi tilgjengelige for spørsmål og andre ting når det måtte være. Det bare å enten kontakte din nye person eller svare på mailen som går ut til dere etterkant av webinaret. Og som jeg sa for litt siden, der kommer dere til å få presentasjonen. Dere får webinariet opptak. Del det veldig gjerne med de som dette relevant for, begge de tingene. Og ikke minst så blir vi kjempeglade for en tilbakemelding på evalueringsskjema som der, sånn at vi kan bli enda bedre og igjen hjelpe dere med å bli enda bedre rustet for å jobbe med ressurssamarbeid I fremtiden. Og da tror jeg egentlig bare vi takker for følget dere, og så ses vi om ikke så lenge. Eller hva sier dere? Det gjør vi. Ok. Ok, takk. Ha det bra, alle sammen. Ha det.